Hvilken seriekamp det du ser på som Strømmens sterkeste så langt I sesongen? Kanskje vanskelig å peke ut en kamp. De ti kampene, det går jo fort da. Ti kamper feiret går det på en måte. Men klart at seieren hjemme mot start en sterk mental prestasjon. For vi beste lag I første gang og bør score mer. Så kommer vi ut I andre gang og ikke like skarpe, spesielt I forsvarsspillet vårt, som gjør at start kommer seg inn I kampen og får slå en del baller inn I boksen vår, de får en utligning, men det å komme tilbake på slutten av å score, det en sterk mental prestasjon, så hvis jeg må peke ut en kamp, så det kanskje den prestasjonen som per nå den sterkeste. Føles det ekstra godt med en seier som kommer helt på slutten av kampen, eller spiller ikke det noen stor rolle så lenge det tre poeng uansett? I 8 av 10 tilfeller så de seierne sånn umiddelbart enda deiligere enn andre seiere, for at det blir en sånn følelsesmessig mye sterkere reaksjon når du vet at det lite tid igjen og du får en scoring. Men du får jo 3 poeng der da, som I alle andre kamper, og noen ganger hender det jo at det like befriende å få en 2-0 eller 3-0 scoring veldig tidlig I kampen, men det klart at de seierne som kommer på slutten, det blir en større følelsesmessig reaksjon både for oss og supportere enn det vanligvis blir. Og det var vel god publikumstemning også på kampen mot start? Ja, det var jo nå. Vi merker jo nå at vi både på hjemmebane og bortebane at vi spiller for flere og flere folk, og det jo veldig gledelig. Vi var veldig heldige som fikk lov til å gjøre jobben vår I fjor og fikk lov til å holde på. Men det blir ikke det samme uten supportere, så det veldig godt å ha folk tilbake igjen på stadion. Ja. Hvilke spillere vil du si har imponert deg mest så langt I sesongen? Det noen du vil trekke fram som nøkkelspillere, spesielt nå når du har begynt å plukke poeng de siste 5 kampene? Det jo sånn, generelt sett som trener så jeg ikke veldig glad I å peke ut enkeltspillere. Det jo det laget som lykkes og laget som mislykkes, men vi har hatt noen gutter som har kommet inn og tatt steg fortere enn man hadde antatt. Kristoffer Cheng som på lån fra Stabæk var en spiller vi håpte skulle være klar til å bidra for oss inn mot høstsesongen. Han har jo tok plutselig veldig store steg og har blitt en viktig spiller for oss og bidrar mye både fremover og bakover I banen. Så William Mikkelsen har hatt veldig god utvikling, Torjen Haustad har vært bra, Christian Jahr har vært bra for oss de kampene han har spilt, og så synes jeg da stopperne våre, Simen Olavsen og Magnus Tvetta, har vært flinke til å steppe opp ekstra når Jahr ikke på banen, og da vist at vi kan plukke poeng både hjemme og borte uten Christian på banen, så jeg synes det flere som har vist seg fra en positiv side, men som alltid I fotball så det laget som både lykkes og mislykkes sammen. Hva gjorde starten på sesongen spesielt utfordrende der jeg fikk med 2 poeng og 3 tap på de første 5 seriekampene? Men sesongoppkjøringen var jo ganske spesiell I år. Det som var den største utfordringen I forhold til starten på sesongen? Ja, for meg så starten på sesongen en slags bekreftelse på at det lønner seg å trene. For det fikk ikke vi gjort. Og det vet man jo at når ikke man får trent så går det ut over ting. Jeg synes allikevel vi greide å konkurrere på et hockeynivå. Vi fikk med oss et poeng her hjemme mot Raufoss som egentlig sterkt I første runde med tanke på forskjellen I grunnlag. Vi spilte en dårlig fotballkamp, men en veldig jevn fotballkamp borte mot Grorud I runde 2. Den kampen kunne vi vinne 1-0, de vant 1-0, det kunne blitt 0-0. En helt åpen fotballkamp, men en fotballkamp på et lavt nivå. Så hadde vi Brynekampen her hjemme, hvor vi slipper inn 2 enkle mål, men igjen spiller egentlig en konkurransemessig jevn kamp. Og så hadde vi jo Ranheim hjemme, hvor vi gjør en god prestasjon igjen og får med oss et sterkt poeng. Så det ikke noe sånn at seriestarten ga oss noe grunn til å grave oss ned. Det ble ikke så mye poeng som man kanskje skulle håpe på, men samtidig synes jeg prestasjonsmessig at starten var bedre enn det man kunne forvente. Og da med de siste 5 kampene så vil jeg si at vi er veldig fornøyd med de første 10 kampene, og synes egentlig det har vært over forventning. Ja, det har kommet I sige nå de siste kampene. Hva det egentlig supporterne kan forvente seg videre utover sesongen? At det Obos-ligaen, så det kommer til å gå opp og ned. I fotball så snur det fort. Nå jobber vi veldig hardt for å beholde den gode trenden vi inne I og fortsette å bygge på det. Men I den ligaen her og med det laget vi har, som et ungt lag, det kommer til å gå opp og ned. Men det jo forhåpentligvis, da så det underholdende å se på kampene våre. Det ikke så mye mål, men det spilles en god fotball.
Og det må jo være underholdende hvis du tar de to siste kampene våre da, mot Start og Sogndal. Så totalt sett så møter vi vel klubber som totalt bruker ca. 60 millioner kroner mer enn oss i året. Men vi står med 4 poeng, og underholdningsverdien i sånne ting er jo stor i fotballen. Så vi skal fortsette å slå bra fra oss, vi. Fotballen er til for supportere, den er til for tilskuere. Fotball skal være underholdning, så det at det er folk på stadion gir oss masse ekstra energi. Og så håper jeg jo at folk på Strømmen oftere og oftere kan bruke Strømmen stadion som en møteplass. Det er jo, jeg er jo selv innflytter her, har bodd her i 2,5 år nå, og blitt veldig glad i Strømmen som sted. Du har Strømmen Storsenter, og så har du Strømmen IF, som på en måte, hvis du googler Strømmen, så er det de to tingene som kommer opp. Og Strømmen Storsenter er jo folk på hele tiden, så det å få folk opp på stadion nå, og bruke Strømmen stadion som en slags møteplass, et sted hvor tilhørighet og følelsene for Strømmen kan komme til syne, det hadde vært veldig hyggelig, så vi håper at flere og flere tar turen opp hit. Ja, da bare ønsker jeg deg lykke til videre i det kommende kampen, og så takker jeg for praten. Takk for det.